vi slipper elg på linjen I kveld. Fremdeles har jeg blod på uniformsjakken, altså. På nærmere 40 års innsats. Ja, og så det helt øverst, og det står rømmen på døra. Skjønner jeg at jeg var egentlig på vei opp til naboen din over her? Hva heter du? Jeg heter Odd. Horten! Så til helga så det slutt. Det ikke mine, altså. Og de ikke det, nei. Har du vært ute og hoppet igjen nå, da, Vera? Jeg håper ikke skal kjøre litt her. Som ganske ung så oppdaget jeg at jeg hadde evne til å se rimelig bra med lukkede øyne. Det ser ut til å være en utmerket dag for blindkjøring. Nå har jeg kjørt siste togturen, da. Nå er jeg vel pensjonist.